Hei! For de av dere som ikke har fått det med seg, det er en butikk på Vinstra som selger iPhones til 5000. iPhone 10 med 256 GB plass til 5000, den koster jo egentlig 13000. IT-avisen bestemte seg for å prøve å komme til bunns i hvordan en butikk kan holde på sånn, og hvor svindelen egentlig ligger, for det må jo egentlig være svindel. Det går jo ikke an å selge iPhones til halv pris. Vi bestemte oss for å bestille en telefon, og det skulle ta mellom 1 og 4 uker. Og da det hadde gått 4 uker og det enda ikke var kommet noen telefon, bestemte vi oss for å få tilbake pengene fra PayPal. Da virker det som at Viveb ble oppmerksom på IT-avisen, og skyndte seg å sende oss en helt ny ekstra iPhone 10 med 256 GB plass. Den pakken ligger nå foran meg, og vi skal egentlig bare åpne og se hva det er. Er det en brevbombe? Kanskje det er det. Jesus. Så la oss bare se hva som er inne i denne gratis forsendelsen fra Viveb. La oss åpne. What is this? Sykt merkelig. En gratis iPhone 10 til avisen. Her står det serienummeret da. Vi kan sjekke hva det er som er greia. Ok, hør med Trond da, hva skal vi gjøre? Rett og slett. Altså, hvorfor skulle de sende en gratis iPhone 10? Her er det mange spørsmål. Selv om det er veldig fristende nå å bare gå rett på nettbutikken og bestille en haug med telefoner, så ville jeg nok vært litt forsiktig med å gjøre det. Det er jo egentlig ikke mulig å selge iPhones til 5000 kroner nye. Det må være noe snusk et eller annet sted der. Ok, det var jo spennende det. Vi følger opp saken og kommer tilbake med mer informasjon om serienummer og opphavet til denne iPhone her. Så følg med. Jeg heter Ole for IT-avisen på gjensyn.